Hallo, velkommen til ny film. Dette er episode 6 av Sterk dialog. Nå har jeg med meg Espen Nordhagen. Og hvorfor har jeg han som gjest? Jo, for det er han er gymeier. Han eier to gym. Han er utøver i Norges sterkste mann og har gjort det bra flere ganger. Han er ekstremt kunnskapsrik innenfor trening og helse, da han har universitetsutdannelse innen det. Og han har, ja, han er veldig dyktig med å bruke alle slags metoder innenfor restitusjon og trening. Og det skal han da fortelle dere, så her blir det veldig spennende innhold, og ikke bare ja, hva vi løfter og sånne ting, men ja, veldig spent på å snakke med deg, Espen. Vær så god. Lige måte. Yes, bare kjør på du. Hva ser du for deg i dag? Tja, det jo... Det er jo egentlig opp til deg da, men det er jo veldig, veldig artig å kunne være med på Sterk dialog. Det er jo sånn, hadde jeg sittet i som en 15-16-åring etter å ha sett på Strongman og tenkt, nei, du skal bli intervjuet på et liksom, show som handler om sterke menn i Norge, så hadde jeg jo bare ledd, for det er jo god kan. Jeg er så tynn, liten, svak. Men... det morsomme er at jeg sikkert følte meg sterkere da enn jeg føler meg sterk nå. Men så sitter han her da, så har han jo fått en del sterke løft opp igjennom. Ja. Så det er årene legger på, både på haka her ser jeg, men også heldigvis på styrken. Så jeg tror etter så mange år så har man faktisk en del man kan lære bort da, som man gjerne skulle ønske man kunne når man var yngre. Ja. Men problemet som regel er også at de yngre, de hører ikke alltid så mye etter, fordi de har alltid lyst til å gå egne veier, og det må man jo på en måte få gjøre også. Men hvis de vil høre, så har vi mye god info å komme med. Og det skal vi nå straks. Vi kan kjøre litt basic. Hvor gammel er du, og hvor bor du? Og, ja. Jeg føler meg ikke sånn unntatt i ledda, men jeg er 36 år. Ja. Jeg bor på Brøttum, det er litt av bygd ved siden av Lillehammer. Ja. Så jeg bor litt ut på landet. Er ikke det Jørgen sa om seg selv, en enkel bygdegutt, men jeg er i hvert fall en bygdegutt. Ja. Så veldig, veldig glad i naturen rundt meg. Sitter og ser ut på trærne her, og langt nærmeste nabo, og godt med luft. Så det er veldig, veldig behagelig. Hvor er du vokst opp da? Her. Ja. Faktisk i det huset her også. Jeg tok over etter pappa ble dårlig. Ja. Og så har jeg på en måte fått bygd det til mitt drømmehjem da. Ja. Så jeg er veldig, veldig, veldig heldig der. Ja. Så da, ja, du kan jo si sivilstatus også da, for de sin tilsatte det. Ja, nå har han dratt, så nå tror jeg jeg kan prate fritt, men sammen med lillebroren min, Hilde Haugen, det er min bedre tredjedel, som jeg pleier å si. Ja, veldig bra. ja. Så hvis vi hopper litt tilbake da, du har jo da vokst opp i det huset, og dette er en strongman-dialog. Når begynte interessen for strongman? Den har alltid vært der egentlig. Jeg var veldig tynn som en guttunge. Skulle ikke tro det når man ser den trippelhaka her i kamera, men jeg har alltid elsket trening. Men før drev jeg veldig mye med allsidig trening, og så gikk det på en måte et lite skille når jeg ble 12 år, og da begynte jeg å se på actionfilmer og alt som hadde med styrke å gjøre. Jeg tenkte, det går ikke an å bli mer mann enn det her. Mm. Det gjør det helt sikkert, men det er i hvert fall ikke synlig. Så da begynte jeg å trene veldig mye styrke og bestemte meg for, men da var det mer kroppsbygging da, for da tror du jo det er noe som går an å få til. Ja. Men da satte jeg meg et mål da, da tenkte jeg før jeg er 18 år, da skal jeg enten vinne Norgesmesterskap i karate, for jeg drev med kampsport også, eller så skal jeg vinne en titel i kroppsbygging. Og når jeg var 17 år så vant jeg Oslo Grand Prix for juniorer da. Som eneste som stilte i klassen min. Men klipp bort det, det spiller ingen rolle. Ja. Nå møter opp for å vinne. Men det å være 17 år og stå på en scene, det er jo ikke mange som får til. Nei, absolutt ikke. Og,
Altså, jeg så ikke ut som noen proff kroppsbygger, men det var jo heller ikke mulig, for, kan man si da. Men det er veldig artig å ha turt å prøve det kanskje ikke alle andre tør å prøve da. Ja, ja. Og etter du oppnådde det målet, hva... Da skjønte jeg at kroppsbygging ikke var noe for meg. Ja. Så da begynte jeg å sikte mye mer inn på styrke. Og når jeg var 21 så begynte jeg faktisk å bli ganske sterk og vurderte strongman og sånn, men så kom det en skikkelig ryggskade som satte meg ut i ganske mange år da. Men jeg trente hele veien. Men det var ikke før jeg flyttet tilbake her til Norge fra Australia etter å ha studert Exercise and Sport Science, som er på en måte treningsfysiologi på norsk da. Så det var når jeg var rundt 26 år, da flyttet jeg tilbake hit igjen, og da begynte jeg mer og mer og mer å gå mot strongman da, helt når jeg var 30 år. Da tenkte jeg, nei, fuck it, nå må jeg bare begynne å kaste meg med, samme hvor redd jeg er. Jeg hadde jo så mye angst at du står jo sånn før du skriver første øvelsen, men det gjør jeg jo fremdeles. Ja, men altså, ingen konkurranser da, fra nei, bodybuilding noe... til du ble 30? Nei, det var... One and done. Det var, da var jeg på en måte fornøyd. Da har jeg fått sett hvordan det er og prøvd det. Ja, men du konkurrerte ikke noe styrkeløft før du begynte strong, altså, nei, rett nei, aldri. Fra bodybuilding til strongman. Og egentlig bare utdannelse og egen trening frem til du var 30. Ja, og jeg elsket det. Jeg hadde trent like hardt hvis jeg ikke hadde konkurrert. Det er jeg nesten sikker på. Ja. Men... trening har alltid vært rettesnora i hele livet mitt, akkurat som veldig mange andre sitt. Så uten den så hadde jeg sikkert ikke vært den jeg er i dag på veldig mange måter. Og det er jo helt sant det du sier, og det er jo litt sånn småtalk vi har hatt oss gutter mellom når vi konkurrerer, sant? Og du har vært flink til å dele dine tanker og, rundt trening og ja. At det er ikke bare plasseringer på stevner som betyr noe, men det er den livsstil å drive med strongman-trening man er glad i da. Man elsker det. Det er, man hater det fordi at man får mye plager, og du tenker, bare sånn som i natt så klarte jeg å klemme inn nakken litt i bøyen i går, og du ligger med dundrende huepine og bare tenker, altså... Og så og forgider man, men med en gang jeg våkner i dag, så er liksom det første jeg tenker sånn at jeg har lyst til å trene i dag. Sånn. Det er en sånn driv du har. Uansett, altså jeg tror enten så har du det, eller så har du det ikke. Og har du det, så må du bare følge det, så blir du nesten sprø hvis du ikke får utløp for den lysta du har inni deg. Da. Da tror jeg du dør litt hver dag på en måte. Ja. Det er i hvert fall sånn det føles for meg. Hadde du noe konkrete mål når du begynte med strongman i forhold til plasseringer og løft? Nei. Nei, rett og slett ikke. Det har kommet gradvis, sant? Ja. Ja. Når du måtte ha sett i spåkula at det er mulig for deg å klare 300 mark, sant? Så ville du jobbe mot det, så klarte du det, og etter det så ville du ha 350, og så klarte du det. Ja. Du har liksom aldri liksom vært 18 år og tenkt at jeg skal 400 mark. Nei. Jeg tenkte i en periode jeg skal få med 400 mark, liksom, og 350 gikk opp, tenkte jeg, fy faen, jeg... nå begynner det å bli sterk, og så to år etterpå, nei, fremdeles 350. Det er ikke så lett å komme videre, altså. Jeg tror jo du kan klare noe opp mot det, det var ikke det jeg mente, jo, men jeg mente at takk liksom, for det. Jo da, men jeg mente akkurat i forhold til at når du er så ung, at du... Ja, ja. At du ikke er den som har hoppet over alle mellomtallene, du har på en måte... Først skal jeg klare det, og så kun fokusert på det. Enda liksom de der som hele tiden, jeg må klare mer, jeg må klare mer. Nei, jeg har alltid vært veldig realist egentlig på alt som er, og hver en kilo jeg noensinne har fått, den har det gått så sakte. Det er sånn der, det går i skilp, jeg kaller meg jo skilpadda liksom, for det går jo så sakte med alle økninger. Men det gjør også, tror jeg, at du setter så sjukt pris på det. Liksom hver en liten ting, så betyr det så mye for meg. Så der, jeg er egentlig veldig glad at det er sånn. Ja. At man fremdeles kan klare å øke etter så lang tid. Det synes jeg er veldig moro. For jeg får jo alltid høre fra folk rundt meg, altså ikke de nærmeste, men
Når skal du gi deg, når skal du gi deg? Jeg bare føler jo at det er nå først det begynner å bli sterk. Hvorfor i alle dager skal jeg gi meg? Så det er sånn frustrerende når folk tenker på en på 36 år. Nei, da må du roe ned og tenk på fremtiden, tenk på fremtiden. Men det her er jo det som gjør meg glad. Det er det som, og jeg har ingen kroniske plager. Så det er sånn jeg tenker, andre er jo 30 år og utslitt rygg uten å ikke ha gjort noe annet enn å hatt en hard jobb for eksempel da. Så der, jeg tror vi har vondt nesten uansett hva vi driver med, veldig mange av oss, så kan du konkurrere i det du har drømt om hele livet, så hvorfor ikke? Altså, gå for det. Der, vi havner på samme sted til slutt uansett. Ja, en eller annen gang i livet så skader man seg. Så, det gjør man. Da er det bedre å skade seg i en sport man liker enn å snuble ut i hagen. Det skjer nok det, ja. Ja, men da tåler du gjerne å falle, sant? Ja, vi er bare litt større grop. Ja. Så, ja, hvor sterk var du sånn genetisk, altså når du begynte å trene? Åh, jeg var kjempesvak. Ja. Du hører jo sånne tullinger som dro 200 mark første gang de tok jeg stang og det ene og det andre. Mm. Jeg tror kanskje jeg tok 40-50 kilo. Jeg begynte jo når jeg var 12 år. Ja. Så jeg har jo trent jevnt siden jeg var 12 år. Ja. Og begynte med vekter nede i kjelleren. Og jeg tror jeg klarte 25 kilo i benken. Og det var ikke akkurat mye å stå etter, altså. Nei. Så det var, jeg var en av dem som begynte på den desidert laveste skalaen. Men å bare jobbe seg oppover hele veien. Ja. Så, men jeg var alltid veldig eksplosiv og god i sport. Altså, jeg var jo veldig tynn og lett, så det var ikke så vanskelig å være det. Men jeg var alltid veldig god i sport, og det tror jeg bærer over. Ja. At hvis du er en allsidig atlet i barndommen og er flink til mye forskjellig, så blir du også en mye bedre styrkeatlet. Mm. For det er faktisk mye koordinering, eksplosivitet, utholdenhet, alt det må være med. Mm. Ellers så kommer det jo ingen vei i strongman. Men du sa jo i sted at det er et stykke til naboene dine, så har du da alltid trent alene og vært inspirert av actionhelter og sånne ting? Ja, jeg har jo hatt noen treningskompiser opp igjennom, men stort sett alene hele veien. Ja. Nå er jo heldigvis Jørgen Youngbuck, som, han er jo, han har en arbeidskapasitet og vilje, så den bare stopper ikke. Han kan komme opp på trening og bare, og liksom driver på hele dagen og er sliten, men så bare, er det bare konstant jobbing. Så det å ha en sånn rundt seg, det er jævla mye å si, altså. Mm. Så, men jeg tror det... Hvis du skal se Jørgen og treningene dine, så kan du gå inn på YouTube-en din og finne litt knæsel. Det er Cholesterol Chronicles. Ja. Så jeg er jo liksom the cholesterol kid. Ja. Jeg har jo lagret et par kilo nedi her, og... Nei, jeg synes det er litt artig, men... Det blir mye mat på oss, og vi er på en måte store, glade, tjukke, ja, ikke veldig tjukke, men litt over gjennomsnitt runde, og veldig, veldig glad i mat, så jeg tenker det er litt artig å legge litt inn i det man lager. Prøver alltid å legge litt sånne fat jokes på egen bekostning. Ja. Men du er jo flink til å show og tulle med det, men det er viktig. Måte, hvis man har litt peiling, så ser man det at du er egentlig ganske markert enkelte. Ja, med riktig lys. Så. Ja. Men du har høy muskelmasse. Du er godt trent. Ja, det har blitt mye muskelmasse opp igjennom, og jeg har Westside, som jeg trener, som er en form for styrkeløftprogram, hvor du har veldig fokus på støtteøvelser, egentlig. Og da bygger du også mye muskelmasse, for det blir veldig, veldig høyt volum på dem. Så det er, på meg så passer det veldig fint, og så trenger jeg litt perioder hvor jeg gjør litt annet akkurat sånn som nå, og så går jeg tilbake igjen og hamrer på med det, og det fungerer utrolig bra. Så... Mye av det handler litt om å finne den psykologiske, på en måte, treningsformen som passer hvert individ også. Jeg hadde ikke orket mange andre typer programmer, og bare visst slavisk hva jeg skulle gjort hver gang, og bare variert bittelitt i alle løftene og gjentatt det samme hver gang. Det er mange som gjør det, og alle er til dem, for det fungerer.
Ja. Men til huet mitt så hadde jeg ikke orket å ha stått i det da. Så jeg er veldig glad at jeg har funnet det som passer meg, kan du si. Ja. Du er jo en av de jeg pleier å spørre om tips på Messenger og sånn, når jeg står ja, litt men i fast. like måte. Ja, takk. Men jeg føler på en måte, hva skal jeg si, tips og sånn. Så du snakket jo om i sted at du har aldri hatt noe sånn gå bort til stangen og dra 200 mark første gang. Men jeg litt sånn midt imellom da, av person. Altså jeg har fått ting enkelt, men jeg har også hatt mye motstand. Så de gangene jeg har hatt mye motstand, så har jeg måttet prøve å trene smartere. Men det er noen perioder i livet mitt jeg føler at jeg har hatt det veldig enkelt. Og sånn så startet min. Jeg ble fort sterk. Og plutselig så hadde mange hørt om Strongman Knut, og jeg bare etter et par år med trening så ja, fikk jeg min første 13. plass. Og det er jo veldig nært, sant? Det er jo kjempebra. Det er jo sånn jeg kunne bare drømt om. Ja, men nå er jo på en måte, det er jo det der, hvis du har fått en enkel start, så er det vanskeligere å være streng nok med seg selv, og smart nok. Der, ja, man... Ja. Man ser ofte litt talenter som, som på en måte, det kommer veldig fort, men, og det gjelder ikke deg, for du har stått i det i veldig, veldig mange år, er du da typ av nå? 12 og et halvt. Ikke sant? Så du har stått i det i alle år til tross for det, og økt litt og litt og litt, og har blitt kjempegod nå. Sånn at man, vi kniver jo veldig jevnt som regel, og det er veldig spennende hver gang. Alt for spennende. Men det er veldig mange som får en sånn superstart, og så får de en skade, så får de en skade til, og så kjenner de på en måte, for de har ikke stått og kjempet i kviksanda, det bare synker, ting går ikke fremover. De får ikke den, de har aldri kjent på den at du kanskje nesten må drive på 2 år uten at du egentlig får noe fremgang, før det faktisk løsner igjen da. Og der mister man veldig, veldig mange. Det er helt sant. Så jeg har på en måte vært... heldig med at det aldri har gått fort, så jeg aldri har vært vant til det. Så det er sikkert mye av der motivasjonen min ligger også, men litt tilbake til det i sted, så tror jeg hvis du har den indre motivasjonen, så fortsetter du uansett. Og du har jo definitivt den indre motivasjonen, for man driver ikke på i 12 år med strongman uten å være veldig motivert. Nei, det er sant, men som jeg sa litt i sted, det hjelper å ha sånn som deg, hvor jeg kan rådføre meg litt, for du har jo både relevant erfaring og utdannelse. Og når du på en måte har, når jeg står litt mellom talent og hard worker, så det er det litt sånn at, ja, da er det godt å høre med en som er en hard worker da, og kan høre, få tipsene fra deg da, så kan det hende det løsner, sant? Men hvis jeg hører på et råd fra et som er talent, så er det ikke sikkert det er noe godt råd. Nei, det er litt sånn, det er litt sånn. Men klem på, gjør sånn, god maks, knus på. Ja. Men altså, og den mentaliteten, den hører veldig hjemme i Strongman også. For det er, man må jo, det er jo faktisk noen av dem som jeg synes trener helt absurd. Det er jo dem som vinner iblant. Ja. Så det er liksom sånn, det kan absolutt fungere, men kanskje bare inntil du blir skadet, inntil du får et skikkelig hinder i veien. Ja. Og da fungerer kanskje ikke det da. Så det er mange som, veldig mange som har ledd av meg hele veien opp igjennom, fordi jeg trener med strikker, gjør sånn og sånn, kjører 5x50, gjør sånne ting som er veldig rart da, men jeg har lyst til å kunne drive med det her litt sånn Odd Haugen-style, at jeg synes det hadde vært kjempegøy å kunne komme ned 50 og fremdeles kan være med liksom. Mm. Ikke være 30 og totalt ruinert på alle måter. Som også veldig mange fort kan bli. Ja. Så er det å bruke det giret også, så gjør at du klarer å holde ut i sporten lenge. Du får kanskje ikke pal da med en gang, eller topp, uansett hva man ønsker seg. Og noen vil jo tenke at plassering og løft, som jeg har gjort, ikke ville gitt i noe, men hvis det er på veien til noe større, sant? At jeg ikke brenner meg ut, sant? Altså nå, sant, du er 36, jeg er 30, og det er jo godt mulig vi piker om 2 år, begge to. At det hadde vært veldig gøy. For strevet. Ja, det hadde vært helt suverent. Jeg tror faktisk rundt 2 år, da tror jeg kanskje jeg er på min sterkeste. Mm.
Med mindre noe skjer da. Det er sånn man aldri kan vite. Det er det som gjør sporten spennende, og at man prøver å sette pris på det hver gang man kan gå og løfte, fordi du vet jo fader meg aldri. Nei. Det kan jo, plutselig kan du være over, eller du kan ha 30 år til i banken, liksom. Det er sånn, så det er det, det jeg prøver å tenke hver dag, og når jeg setter meg ned og hviler, eller spiser på slutt av dagen, så skal man alltid bare være glad, man har kunnet kjørt på skikkelig. Og det er, man gjør det fordi det gjør man glad. Og det å kunne da drive med det i så mange år, som du sier, ligge på riktig gir, så man ikke sliter seg ut helt. For det er fort gjort, altså. Det er det. Veldig fort gjort. Og det er lett å gi faen og ta maskører som smertestillende og sånn, for å klemme gjennom ting, men det er ikke en langtidsstrategi. Nei. Rett og slett ikke. Så det er... Annens... Ja, hva skulle du si? Nei, jeg hadde egentlig bare tenkt å ta med en sip. Ja, fornuftig. For lytternes en del, jeg synes folk må få vite hvor sterk du faktisk er. Hva har du i de fire store øvelsene? Ja, her er mitt beste løft, det er 350 kilo markløft, og det er jeg veldig, veldig glad for. Og på bingo-konken i år så tror jeg at jeg kunne dratt litt mer hvis jeg måtte, men det finner man jo aldri ut av. Jeg kan enda ha vært bråstopp rett over. Ja. Og knebe har jeg aldri egentlig vært noe veldig rå. Jeg har 280 kilo til boksknebe, og så har jeg 260 ganske greit bare fribøy. Og der tror jeg nok jeg har hatt en del å gå på, egentlig. Men så er det sånn, vi konkurrerer så å si aldri i knebe. Det kommer igjen nå da, så jeg har aldri pushet det så mye som jeg kanskje burde. Men jeg har begynt igjen med det nå, for jeg har lyst på litt heftig bøy. Kan jeg sette magen her til bruk til nå. Og benkpress, jeg har aldri tatt mer enn 200, jeg hadde en 7 på 170 her for litt siden da, så jeg klarer nok litt mer enn 200, men igjen så konkurrerer vi ikke i det, og jeg er ganske redd for å rive av noe. Så jeg tjener på en måte ikke så mye på bare guts og prøve. Og over huet der har jeg fra stativ med stokk, så er jeg 165, og jeg har 170 med stang, og jeg har fra gulvet med stokk, der har jeg 155. Ja. Og det, der har jeg slitt egentlig mer med vendinga enn pressen, ja. Så jeg prøver å virkelig lære meg å vende stokk riktig nå, for det, bicepsen er ikke veldig glad i meg når jeg ikke gjør det riktig. Ja. Du ser jo så du har fått det til å løsne litt mer i stokken. Ja, jeg har egentlig glemt i alle år å dra stokken inntil meg, så det plutselig så bare satt der, så bare, nei, herregud, har jeg ikke, nei, ok. Det er mange disipliner vi er nødt til å beherske, så det er mye å huske på. Det er faktisk det, og det er veldig lett å glemme hvis man driver med styrkeløft, for de har tre løft, og de blir utrolig gode, utrolig sterke og utrolig stilrene i dem. Men for oss er på en måte de tre løftene, det er støtteøvelser. Eller altså ikke støtteøvelser, det er jo basic øvelser, men de er jo for å bli bedre i sporten vår. Ja. Og det er... altså vi blir absolutt veldig gode og veldig sterke i de løftene, men det er litt sånn... Jack of all tools, but master of none, er det noe som heter. Og du må være litt sånn som en strongman-atlet. Men jeg føler absolutt at vi kunne hevde oss ganske bra i styrkeløftkonkurranser også. Det hadde vi nok klart. Absolutt. Og så tenker jeg på, med de løftene du har klart, så tenker jeg at du er den sterkeste i midtfeltet på grunnstyrke. Yeah. At ja, det er egentlig en grunnstyrke som kunne vært pal i Norges sterkestemann. Ja, det har jeg faktisk. Ja. Hva tenker du rundt det? Tenker at de andre trener alt for mye øvelser, idioter. Making me work hard! Det er det jeg har sagt. Det er en utrolig... Egentlig, det var litt sånn selvransakende svar. Jens Petter spurte meg, det var i sommer vi drev og trente. Og så sa jeg bare, nei, jeg er ikke så god i den øvelsen, jeg er ikke så god i den øvelsen, jeg er ikke så god i den øvelsen. Så sa han, og du er egentlig god, ja. Og så, nei,
Hva er det du egentlig er dårligst i, ja, sa han liksom. Så sa jeg, det strongman-øvelser. Og det litt sant i det, så jeg har lagt om treninga mi veldig mye, for jeg har alltid vært veldig glad i å trene gym, og egentlig brukt bare gymstyrken min, uten egentlig så mye nyanse på strongman-teknikk da. Men det har lagt om veldig nå at jeg trener strongman gjerne to ganger i uka, legger det inn i vanlige øktene, og prøver på en måte å få ting til å gå så effektivt som mulig, da. For jeg har alltid tenkt at jeg skal povre igjennom alt sammen, og når jeg ser folk som er med all respekt mye svakere enn meg, nå tenker jeg ikke på deg, men løper fra meg i Jåken, her kommer jo en av de siste plasseringene på NSM i år i Jåk, så ser jeg alle har jo helt annen teknikk enn meg, jeg går med andre ræva mi bak Jåken, og det ja. Ser jo ikke ut, ikke sant? Så det er sånn der, jeg må bare virkelig teipe det ned, begynne litt på nytt igjen, få med ting, gjør det riktig, og så få utnyttet styrken min, da tror jeg at jeg kan bli ganske farlig. Det tror jeg, men, det er det jeg tenker mye på. Jeg vil jo at du og flere skal få de plasseringene dere fortjener og vil ha. Men jeg føler at mitt nivå i Norges Seksmann, det er så latterlig høyt nå at jeg blir bare kvalm og nervøs av å tenke på det. For det ene øyeblikket når jeg er i rute, så føler jeg at alt fra topp 4 til topp 7 er liksom no-brainer. Og så andre øyeblikket så tenker jeg sånn, nei, søren, det blir vanskelig å topp 12. Nei, da. Stresser litt. Det er helt sinnssykt, og folk imponerer, altså. Det er blitt så mye informasjon ute på YouTube hele tiden, med alle stjernene på en måte legger ut teknikker, gjør sånn her, gjør sånn her, gjør sånn her, og hvis du bare terper litt på det, så legger du jo faen med på 20-30 kilo på en øvelse ganske fort, egentlig, ja. Bare på teknikken. Ja. Så folk kan virkelig hoppe plasseringer, altså på akkurat det du sier, og være bedre i øvelser. Mm. Det har utrolig mye å si. Jeg merket jo, for eksempel meg og Jonas Barton lå jo ganske tidlig ut en York-video ja. Før NSM. Og så begynner folk ja. Å svare med York-videoer. Ja, exakt. Det er sånn. Oh, really? Det er veldig gøy. Det er alltid en sånn trend hvis noen legger ut et bra løft, så kommer det 3-4 andre ganske høyt opp i strongman, så legger ut samme løftene, og så er det på en måte en sånn internettkonkurranse på gang med gang. Ja. Det er litt artig. At jeg makset jo i knebøy for 3 uker siden, 260, ja, og så ser jeg nå plutselig på Instagram, og det hagler inn med bøy-videoer. Ja, jeg kjente jeg ble dritstresset, så jeg begynte med bøy med en gang. Faen, jeg tenkte Knut knuse meg og bøyen, da kjente jeg var svett i hendene med en gang. Så du kjørte noe volumgreier på 210, bare, ja, og da tenkte jeg, ser jeg nå Espen i gang? The train has left the station. Ja. Jeg har faktisk tenkt litt sånn, og vi er jo så barnslige vi som driver med det her, vet du, at skal jeg legge det ut der, for da vet jeg at folk begynner å trene det hardere. Ja. Eller skal jeg ikke legge det ut? Men så er man som regel så stolt av seg selv, da, som en liten unge, så man må jo legge det ut. Ja, jeg har på en måte kjent på den at føler folk trener bedre hvis jeg legger ut videoer. For da kan de se alt fra teknikk, og de kan se kilo, og så får de gjerne selvtillit hvis de ser at de har løftet mer enn meg på trening. Absolutt. Men hvis jeg dokumenterer hele min reise i Strongman, så får jeg en selvtillit selv, som gjør at når jeg stiller på stevne, så vet jeg at jeg har gjort arbeidet. Og da pleier jeg å prestere minst like bra på konk som jeg har gjort på trening. Så det er samme her. Grunnen til at jeg dokumenterer det. Og så er det selvfølgelig at man... Jeg synes det er veldig gøy hvis sporten holder seg litt i livet. Det føler jeg at kanskje vi to er av de beste i Norge. Nå har jo Tommy begynt å lage YouTube-videoer, han begynte jo før meg, så det var jo egentlig det som også han og deg som fikk i gang meg på å begynne med det. Og jeg tror du og jeg er de som legger ut jevnest på en måte, enten på Instagram eller, og det, jeg gjør det en del for min egen del, for at det motiverer meg til å ta i mer, ja. At jeg har lyst til å vise en forbedring, ja. Både for andre og for meg selv, men jeg tenker også at
at det er veldig motiverende for dem rundt å ha på en måte en liten kanal å gå inn på og bare få litt sånn påfyll og bare se at andre jobber hardt. Det tror jeg har en del å bety for sporten. Og det jeg synes alltid for eksempel er kjempeartig når Ole Martin Kristiansen eller Losen og sånn legger ut, det litt sånn her, det liksom litt sånn candy for at da får du fylt opp og så blir du omtrent like motivert som demotivert når du ser dem blåser opp vektene som og så er vekta borte. De er jo overmennesker på styrke, det er helt, helt sinnssykt, men det er jo det som gjør det veldig, veldig gøy å se. Ja. Jeg elsker det. Jeg blir 70% motivert og 30% demotivert, for det at de hiver på vektene som vi sliter med, men du ser jo plutselig, altså, det er en sånn stemning, det er en sånn stemning som skjer. Liksom, jeg elsker det. Ja. Og det er sånn, det er så rart, det er akkurat den stemningen du snakker om der, for at jeg har aldri vært en som drikker noe særlig alkohol, jeg har aldri på en måte fått noe særlig ut av den rusbiten der, men når jeg er på trening eller konkurranse, eller ser sånne klipp hvor det på en måte er skikkelig fyring, og bare noen presterer skikkelig bra innenfor sporten sin, det må ikke være strongman, men da får jeg den rusen på en måte som man bare, den gir meg så mye mer enn noe russtoff kunne gitt. Ja. Så jeg bare, jeg elsker den, og jeg sier derfor, og jeg jakter den mye hverdagen, for det gir en sånn her deilig følelse. Litt den nervøsiteten før løftet, og den utladningen etter det store løftet, det er bare så magisk når det går bra. Da er det bare å prøve å takle nedturen når det ikke går så bra. Ja, og da er det så naturlig å gå inn på Bingo Power Classic. Ja. Der piket du på grunnstyrke. Du klarte akkurat å konvertere litt mer til å gjøre det bra i strongman. Så jeg synes på en måte, ja, du fikk din første pallplassering, i hvert fall på det nivået. Ja, på det nivået. Jeg har en fra Akershus, det var fra 17 eller noe sånt, hvor jeg havna bak Jørgen Autland og Jon Olav. Ja. Det var den eneste andre konkurransen jeg følte at jeg har prestert veldig bra på. Ja. Men faktisk på Bingo Power nå så underpresterte jeg egentlig veldig i mange øvelser, for jeg var litt uheldig i markløften. Så jeg sleit for eksempel med å lene meg bakover i Apollon så alt mulig, for jeg herpa bekkenet litt. Det så du jo litt når vi skulle gå på kvelden etterpå. Ja. Men styrken var så bra da, som aldri har vært før, at da var jeg på en måte på et så høyt nivå i forhold til det jeg pleier å være, da, at det holdt faktisk til en tredjeplass. Og det er sånn, da satt jeg faktisk og gråt på rommet etterpå. Ikke så lenge da, men jeg måtte liksom skille noen sånn gledestårer, for at jeg trodde aldri at jeg skulle kunne stå på pallen med for eksempel Bjørn André, og så god som Kim er jo helt sinnssykt. Så bare, du hadde jo syken gjennom konken, for du, ja. Sant, du hadde jo mye motgang som mange hadde sikkert bare gitt opp, eller de hadde underprestert deretter. Men du gjorde det bra i der du kunne gjøre det bra, og der du gjorde det dårlig, bare prøvde du å komme deg helkjennet gjennom. Og da ble totalen din bra. Det ble det. Det var på en måte den beste slite seieren som jeg har hatt, kan du si da, for at det gikk jo til skeis i første øvelse, men og jeg hadde faktisk tenkt å gi meg, for jeg tenkte jeg klarer jo fader ikke å gå, men så tenkte jeg prøver øvelse for øvelse for øvelse, og når den blåser i den fløyta, så er det utrolig hva som går. Det er, tror jeg alle som har drivet med strongman kan relatere til, at du klarer nesten ikke å gå til startstreken, men når det skal kjøres, så klarer du jammen å gjøre det hver gang. Det er helt merkelig, med mindre noe selvfølgelig er helt av. Da stopper det seg, men det er utrolig hva det adrenalin og den lysta til å prestere. Og så tenker jeg også, Espen akkurat her og nå har ikke lyst til å gjøre det her, men Espen i 4 måneder som står der og ser på, du skylder han. Ja. Det er så jævlig, for at jeg offret så mye. Og altså, jeg har kost meg på veien, men jeg har også slitt mye og offret mye. Det har sikkert vært mye sur og grinete, for jeg har hatt vondt og sliten og alt mulig. Og bare det å da faktisk tenke at, vet du hva, om jeg har vondt i 3 timer nå, det spiller egentlig ingen rolle. Bare kjør på, og så kan belønningen bli veldig stor. Og altså, når jeg sier belønningen blir stor,
Jo, det var faktisk første gangen jeg har vunnet penger på en konkurranse. Og sikkert kanskje den siste. Men, men det er den, det å ha den stoltheten. Jeg har aldri kjent på en sånn stolthet av å gjøre det bra i styrkesport før. Og det å faktisk kjenne på den og på en måte kan ha litt hevet hodet når jeg kom på tredjeplass på Bingo Power Classic, en av de tyngste konkurransene som har vært. Altså, det betyr utrolig mye for meg, for inni meg er jeg bare en liten gutt som går i 9. klasse enda, ikke sant, og ikke føler seg noe stor og sterk, men så kan du faktisk si det der, jo, jeg kom på tredjeplass der, og for meg så betyr det ufattelig mye, og det gjør utrolig godt, altså. Og så ble jo så man må ta med seg den. Ja, og det ble jo veldig sånn, da så man hva du egentlig kan klare i samme liga fremover, og det er jo bakdelen med å gjøre det bra, da. Da blir jo på en måte forventningene til deg selv kanskje litt sånn, yep. Nå skal det gå bra neste gang, og så der er jo på en måte meg og deg lik, da. Altså, jeg føler jo du hakker over meg, da, men jeg tenker historiemessig. Ja, det er ikke. Tenker historiemessig så har vi hatt mye motgang, og noen sånne hvor det virkelig har klaffet, da, hvor det, man kjenner ja, at man blir på gråten og ja. Der, og Norges sterkestemann 2021, du kan få bare snakke om det så lenge du vil, men det er jo med på veien videre, for du har jo ikke gitt deg, og hva tenker du egentlig når du gjør det så bra på bingoen? Vel, det var to likhetstrekk der. Jeg satt også grein på rommet der også, men det var helt andre grunner. Nei, det var førsteøvelsen joke, den har jeg har forbedret meg mye den faktisk, så at jeg gikk 15 meter på, var det 20 sekunder eller 22 sekunder, et eller annet sånt, det er ikke dårlig til meg å være i hele tatt, men på det nivået der så er det dårlig, men med litt teknikkjustering så vet jeg at det kan jeg fikse veldig kjapt, og så loading og sånn, da hadde jeg trent veldig, veldig bra på, og gjort det kjempebra på trening. Men jeg bruker en litt sånn risketeknikk ved at jeg dytter sekken fremover, i stedet for å ta en sidelengs, for jeg sliter med biceps, jeg tør rett og slett ikke å hause den opp på siden. Ja. Men det er bare litt sånn, vi driver med sporten, vet hva som på en måte belaster mer. Ja. Men i hvert fall så var sekken lengre enn den jeg hadde trent med, så når jeg skulle heise den opp, så hang den nedenfor knærne mine. Hver gang, så alltid når jeg har kastet den opp, så har jeg bare kunnet tatt den der, og så løpt. Og no problem. Men da hadde jeg plukket opp den sekken for 50 gang, og den fremdeles hang ned for knæren, da var det bare game over. Da var all lufta ut av meg. Ja. Og kom på hotellrommet, var så skuffet av meg selv at det var helt forferdelig, og hadde noen vondter som gjorde at jeg ikke sov i hele tatt den natta, og jeg bare tenkte, vet du hva, jeg har faktisk ikke noe å gi, og det var veldig vondt, for det er første gangen jeg noensinne har trekt meg fra en konkurranse, så det var nok sikkert 50% psykisk og 50% fysisk, og det var rett og slett, jeg tror det jeg prater om den, du kommer fra den høyda på at du har gjort det så bra på bingo-konken, og så visste jeg at det var mine to dårligste øvelser på dag 1, og mine tre beste på neste dagen. Men når du da på en måte får den der, og så bare krasjer alt, det er første gang det har blitt litt svart i huet, altså, etter en start. Så jeg prøver å lære av den, for det beundrer jeg deg skikkelig på bingo-konken. Du fikk en kjempedårlig start på bingo-konken. Du nulla nesten i de to første øvelsene, og likevel så presterte du, kom du på førsteplass i hockeyen, andre. Ja, og bare komme på tredje øvelsen som at du med høyt hode og liksom lyst til å på en måte drepe vektene, kontra meg da som bare gikk omtrent subba innvendig og føler deg beseiret, ikke sant? Så kommer du da og klarer å levere en mega prestasjon på kjempetung vekt, og det, da har man sterk psyke, så det jeg ble veldig sint meg selv for var at psyken min knakk rett og slett etter to veldig dårlige øvelser og mye smerte, for egentlig er veldig vant til smerte. Så det er verre for meg enn at jeg egentlig bare ikke var sterk nok. Vi gjør det jo veldig mye for å teste psyken vår også, uten tvil. Så det imponerte meg ekstremt med deg på den konken. Jo, takk.
Og det, for å gå litt tilbake i historien, og så det som skjedde med deg på NSM har jo skjedd med meg på NSM. På en måte da, jeg har bare ikke tråkket meg, men jeg har jo tråkket meg mentalt da. Jeg har begynt sesongen da det var Norges Strongman Cup med fjerde plass på en cup. Ja, og en femte plass. Altså, og da det var 12, 14, 15 stykk med, altså gjort vanvittig gode prestasjoner i cupen. Og så kommer NSM, så jeg vant med å gjøre det bra. Og så går det ikke så veldig bra, sant? Så jeg fikk jo aldri til, altså det er jo, du sier 50% fysisk og resten psykisk, sant? Og sånn er det ofte. Du har gjerne noen dårlige øvelser, og så får du noen vondter, og så var for tett, cupen var for tett på NSM, og så videre, og så videre. Og der jeg kom i en sånn her vond sirkel, hva jeg aldri fikk gjort. Altså, folk jeg slo i cupen, slo meg alltid på NSM. Ja, ja. Og det var så irriterende, for du vet jo at du har slått dem før. Det er veldig frustrerende. Ja. Ekstremt. Så for min del i år, så var det liksom at jeg gjorde sånn halvveis på bingoen. Og så klarte jeg å pike da til NSM på... Ja, det er jo helt rått. Ja. Og det er det, liksom, det er en kunst. Og når jeg ser på enkelte utøver, jeg skjønner ikke at de kan prestere så bra gjennom et helt år. Nei. De har overskuttet det, det er helt sykt. For jeg er nok veldig der, jeg er veldig Mr. Consistent på en måte. Jeg trener, men det er jo også, som sagt, vi har pratet om at det er livsstilen min på en måte. Jeg elsker jo å trene. Ja. Så jeg tror hvis vi hadde hatt konkurranser 12 ganger i året med en måneds mellomrom, så tror jeg en av dem som hadde prestert jevnest, sånn skjedd generelt egentlig på konk. Jeg hadde nok aldri vært på en måte best, men jeg er veldig lik gjennom hele året, og det er sikkert der jeg kunne lært litt mer, at jeg slipper meg litt mer ned for å på en måte få et springbrett opp igjen. Ja. Men for min del handler det om, og som vi har pratet på i sted, at det giret, at du finner det giret hvor du kan ligge, og der har jeg ligget de siste 6 årene, og sakte tøffer oppover, liksom. Mm. Og jeg tenker så lenge det fungerer, og du klatrer litt og litt og litt, så synes jeg det er veldig ålreit å fungere på det giret, da. Ja. Så, men det er imponerende hvordan enkelte klarer å pike, ja. Og frustrerende. Ja, det er veldig gøy å følge med alle utøverne på hvordan de gjør det. Og, ja, du har jo en del metoder. Ja, kan du bare fortelle litt om ja, hvordan du trener og restituerer? Og, litt sånn, i hvert fall litt sære, ja, du nevnte litt strikk og sånn, men... Ja, altså det er, nå har jeg gått litt mer borti fra å bruke så mye strikk og sånt på siste programmet, men som sagt, jeg er veldig glad i Westside-treningsfilosofien, fordi det passer meg, du har gjerne 2 max effort-dager i uka, en for overkropp, en for underkropp, og da roterer du gjerne masse øvelser, og så går du veldig tungt i en øvelse som er valgt ut for underkropp den dagen, og så har du en tyngre støtteøvelse, og så har du kanskje 3 andre øvelser, 3-4 andre øvelser som du kjører litt høyere volum på, men er likevel ganske tungt den dagen da. Og så er det samme for overkropp. Og på de dagene også kan du ha varierende motstand, altså enten bruker du bare frivekter, eller så kan du ha på forskjellig strikkmotstand da, så det blir tyngre. Eller begynne fra forskjellige steder i løftet, så du alltid på en måte varierer litt. Det er det som Louis Simmons da, som er gudfaren til Westside, han sier at hvis du alltid bare bytte litt om på hvordan du gjør øvelsene, så sliter du ikke ut nervesystemet ditt. Men hvis du for eksempel drar tung mark uke etter uke etter uke etter uke fra samme posisjon, så sliter du ut nervesystemet ditt. Og til en viss grad så stemmer det, men ikke 100%, for du kan ikke gå møkktungt alltid, uansett hvordan du forandrer det. Ja. Men til en viss grad så stemmer det. Og så har du dynamiske dager, eller litt mer sånn eksplosive dager, hvor du da kjører så hardt, så fort du klarer, kanskje mot 50% belastning på vekta, og så kanskje har du på strikker som gir 30%, og da utvikler du den eksplosive delen av løftet, eller av styrken din da. Og den er mega viktig i strongman. Den er du kjempeflink på. Du er naturlig ekstrem eksplosiv. Det er derfor hvis du flytter deg tung vekt sakte, det er det verste du kan gjøre. For det kjennes dødstungt ut. Mens når du ser på den
Apollonsteknikken din som irriterer meg hver gang jeg ser på den, så ser det ut som det er luft, for det bare tjup, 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 mens jeg mer sånn. Og det går så tungt, så du har den mye mer naturlig, og derfor så er du veldig flink i den type øvelser også, sammen med god teknikk. Så det er forskjellen på en som meg som ikke er så naturlig eksplosiv og sånne ting, og du som er mer naturlig. Det kommer bedre til deg. Det ser man jo på, for du har jo 155 du er. Ja. Ja, det er sterkt. Jo, takk. Det skulle si at gener og sånn, og på grunn av jeg er eksplosiv, så tåler ikke det vanvittige volumet som enkelte tåler. Nei. Jeg må trene helt annerledes, for det at fibrene mine når jeg utfører løft eksplosivt, så er det mer ruptur i de da. Ja, så da uten tvil. Flater jeg veldig ut fort. Mm. Og det er jo litt derfor man bruker strikkbelastning også. Fordi at man får det snillere i bunnen av øvelsen, der er det mindre gjerne, det er jo nederst i benken gjerne du river ting for eksempel, eller i knebøyen, så når du da kommer mot toppen, så slipper du å bremse, sånn som man ofte må, hvis man bare kjører med vanlige vekter, så får strikken da bremse deg, for det blir tyngre og tyngre, jo ja. Høyere du kommer. Ja. Så det gjør det på den dagen, pluss at da er det gjerne ekstremt volum på den økta, kanskje helt opp i sånn 65 set og sånn, på totalt på den dynamiske dagen. Og det er der muskelmassebyggingen kommer inn da, ja. Så lenge du klarer å restituere. Ja. Og så har jeg som regel hatt en dag i uka med strongman, så da har du hatt 5 treningsdager da. Og så kjører jeg gjerne mot assault bike-sykler på de 2 fridagene. Ja, du kjører litt cardio. Ja, 2 ganger i uka. Ja. Gjerne en litt sånn type 4x4, som ofte blir 4x3 eller 4x2. Den som skjønner, skjønner. Og så er en dag i uka hvor man gjerne kjører kanskje 10 ganger 30 sekunder med 1 minutts pause imellom. Ja. Så bare for å prøve i hvert fall å leve til den der 45 eller noe sånt. Nei, da, så det fungerer veldig fint for meg. Jeg er veldig, veldig på restitusjon. Jeg elsker å restituere, elsker å kose meg på en måte. Når du har fortjent å kose deg, da koser jeg meg veldig også. Ja. Og da har jeg tenkt kanskje på slutten, da kan jeg vise litt av de tingene jeg bruker for å restituere. Men da har jeg hovedhjelpen min, det er uten tvil boblebadet som jeg har. Og sitte i varmt vann, gjerne opp til 40 grader. Og massasjen, det er egentlig ikke noe viktig del av det, det er bare behagelig. Men det å faktisk sitte i veldig varmt vann etter trening, det har veldig mye studier på seg at du aktiverer mer mTOR, det er på en måte det genet som bygger styrke, bygger muskler, så du får faktisk en veldig boost i det, og du får også løsne opp muskulaturen mye bedre, så jeg kjenner at det hjelper utrolig på vondter og plager, ja. Så gjerne sitter jeg og tøyer en del oppi der faktisk, og ja. Jeg har også alt mulig duppedingser. Folk som kjenner meg og kommer på besøk, de prøver alt mulig. Alt jeg har er fotmassasjemaskin som virkelig fikser opp under føttene. Jeg har massasjestol. Mm. Jeg har nede i hjemmegymmen så har jeg bastu, og der kjører jeg varme- og kullebad. Mm. Og samme er ute som jeg har ordnet, så jeg tar varme- og kullebad der. Og prøver å få inn varme- og kullebad faktisk 2 ganger i uka, fordi det hjelper utrolig på. Kan tenke på varmen, det får i gang sirkulasjon, og kulda det fjerner blodet på en måte fra området. Så du får veldig sirkulasjon da, når du gjør dem to med hverandre, gjerne 3x3 minutter. Så det fungerer utrolig bra. Så det er liksom det å gjøre de småtingene der, sånn kanskje det hjelper noen prosenter, pluss at du føler deg så mye bedre, og faktisk klarer å slappe av helt da. Og så er jeg sånn, elektrostim-maskiner du kan sette på muskulaturen hvis den er helt herpa, og Linex som nakken min er full av i dag, for eksempel. du er jo gym-eier, så i forhold til restitusjon, jeg tenker jo sånn alle de metodene du nevnte har jo mye å si, men jeg tenker jo livsstil har mest å si da, hva jobb man har. Veldig. Sånn, hvis noen forskalingssnakker og bør jern hele dagen, så er jo ikke det
akkurat bra for strongman. Du blir sliten. Ja. Men ja, fortell litt. Hvordan er det en fordel for deg, bortsett fra når korona er, men å drive gym? For eksempel, du spurte jo i dag om vi kunne begynne klokka 12. Det synes jeg var litt tidlig. Det er jo kjedelig å stå og piler på fridagene sine enn man gjør i uka. Ja. Så, nei, altså, jeg er veldig heldig fordi jeg alltid har vært et litt sånn nattdyr. Jeg kunne absolutt skjerpa meg veldig så, og lagt meg før, men jeg er veldig glad i å være oppe litt sent og stå opp litt sent. Og unntatt for 2-3 dager i uka, så kan jeg da sove nesten så lenge jeg vil, 2-3 ganger i uka. Det er sikkert mange som har lyst til å drepe meg når du hører det her, men det er uten tvil en megaboost i restitusjonen min. At du virkelig får sove ut, altså. Det er, jeg burde jo nevnt søvn først som alltid, da, men det på en måte er så selvsagt for min del, da, at jeg bare glemmer av det. Men det å kunne jobbe i eget tempo, jobbe kanskje ikke fullt så mye som andre nå som alt er oppe og går, det var en periode jeg... Når jeg bygde første gymmen, pusset opp huset samtidig, drev gymmen nede her, jobbet som søppeltømmer samtidig for å liksom få alle endene til å møtes. Og så prøvde jeg å trene 2-3 timer om dagen. Det funket ikke. No. Så det er noe som alt er oppe og går. Gym nummer 2 går veldig bra, og alt er på en måte veldig på stell. Så kjenner jeg det da først jeg har begynt å vokse, da først jeg har begynt å bli sterk, for det har skjedd en... Siste 3 årene er egentlig jeg har begynt å klatre veldig oppover, og det er siste 3 årene økonomien min og livet har tillatt at jeg kan slappe av mer innvendig, og det er med en gang jeg fikk ned på en måte innvendig stresset mitt, det er da styrken min begynte å gå i taket. Ja. Så det betyr mye mer enn man tror, altså, for hvis bilen din alltid går på ganske høy tomgang, så bruker den mye mer drivstoff. Ja. Så uten tvil så er det også å få livet ditt på plass, det tror jeg det er veldig mange som kanskje begynner litt i feil ende. At styrken skal bety alt, men det er faktisk livet som må være på plass for at du skal kunne bli ordentlig sterk. Og det involverer alt fra hvordan du har det med deg selv, økonomi, kjærligheten din, jobben, altså alt må stemme. Og det er veldig sjelden alt stemmer, men der, man må i hvert fall prøve. Det er veldig gode tips og poeng da. For det er akkurat det jeg selv opplever. Den stabiliteten på privatlivet gjør også at har du en dårlig økt, så takler du deg mye bedre psykisk. Uten tvil. Du har noe å komme hjem til og slippe å bekymre deg over økonomi og forhold og sånne ting. Det er det, og jeg treffer jo Hilde nå. Det er jo, jeg sier kanskje ikke akkurat på den måten, men jeg sier det er som å være sammen med lillebroren sin. Og det er jo virkelig det. Hun er jo europamester, norgemester i styrkeløft i minus 57. Hun er på landslaget i styrkeløft. Og etter jeg traff hun, det er jo da egentlig alt i livet mitt har klaffet og gått bra. Mm. Så det er, hun er på en måte den brikka som alltid manglet. Og jeg traff hun når jeg var på mitt mest utmattet noensinne. Det var når jeg drev og bygde gym nummer 2 på Sjusjøen. Og skulle åpne den, da lå jeg jo om natta og skulle sovne, og jeg bare begynte å riste hver gang, for jeg var så herpa i huet og i kroppen, at det sier litt om hvor sliten jeg var da. Men da husker jeg, da var jeg så sliten at jeg veide bare 105 kilo, og nå er jeg 135, så på de litt over 3-4 år som jeg... Etter jeg traff henne, så har jeg lagt på meg 30 kilo, så der man kan trygt si at man trives i livet sitt da. Så det har utrolig mye å si, altså. Det å finne en stabil partner som kan støtte deg, og når du har det tungt, så er det jo en utrolig fordel for meg at hun vet akkurat hvordan det er, for hun har gått på mange smeller selv som driver toppidrett, og kan backe deg opp, jeg kan backe opp hun. Jeg kan hjelpe hun når hun har skader, hun kan hjelpe meg å snakke ut om det, eller høre på sutringen min, som det kan være litt mye av i perioder. Og, altså, det er bare at man forstår hverandre og har på en måte en coach nærmest som du bor med, da, ja. Som du kan få kommet deg og prate med. Det har ufattelig mye å si for meg. Altså. Ja.
Så man er veldig, veldig, veldig heldig. Så det er sånn uvurderlig ting som er viktig å få med. Det har sikkert blitt drept hvis jeg ikke fikk det med. Ja. Nei, men ja, du har jo egentlig veldig mye på stell, du da. Så i forhold til neste år. Ja, jeg er veldig, veldig, veldig heldig. Altså, sånn jeg er, det er klart det har vært 2 år nå med alt det pisset som har skjedd i verden, og gått med konstant vondt i magen og sånn, men jeg har på en måte jobbet mye med å prøve å distansere meg litt til det også, og ikke la det ødelegge hver dag for deg, for du går jo alltid redd for at det skal skje noe med gymmene dine og alt det som følger med. Men jeg har vært veldig heldig, og det har gått veldig greit så langt, og alt er veldig på stell, så hvis jeg blir flink og trener bra med øvelser fremover nå, sånn som kommer litt an på, vi vet jo liksom ikke om konkurranser og sånn blir avholdt, og det er jo klart litt vanskelig å motivere seg til å drepe seg selv på trening når du ikke vet om det blir eller ikke. Ja. Men jeg tror nok ting skal gå veldig, veldig bra nå, så lenge 20 er med på konkurransen da. Det er jo det viktigste egentlig. Har du gjort noen tiltak for at hodet skal bli mer stabilt på stevner? Kjøpt veldig mange lydbøker. Jeg har hørt ufattelig mye lydbøker på sportspsykologi og blant annet David Goggins. Du har kanskje hørt om han, ultramaratonløperen som var Navy Seal, tok helvetesuka 3 ganger. Såpass. Alt mulig på en måte. Du bare tenker, herregud, at jeg har ikke lov til å sutre engang, men allikevel så gjør man det da. Men det er bare så inspirerende å høre på sånne folk der, som har gått gjennom så ekstreme ting. Og veldig mye også andre bøker om coacher, hvordan de har fått blant annet topp crossfit-atletene i verden til å prestere bedre. Ja. Og de har satt med akkurat samme tankene som jeg hadde. Og en ting som jeg synes var utrolig koselig etter NSM, for da ringte Rikard Skog meg og pratet i en 3 kvarter, og han visste liksom ikke at jeg følte det sånn, at jeg var en nervøs type på den måten, og var han så ordentlig og brukte tida si på meg og forklarte hvordan han hadde hatt det på forskjellige stader med trening og konkurranse, og det er sånn som betyr veldig, veldig mye da, som hjelper deg veldig mye. Men det synes jeg er veldig artig når du har sett på TV og sett opp til, og sånn faktisk ringer deg og prater, og det blir på en måte vennene dine da. Det er jo sånn som er ufattelig fint. Så det er lite land og liten sport, så det er veldig ålreit å kunne bli en del av også. Veldig, veldig fint miljø. Det er det absolutt, og det er jo gjerne derfor vi holder ut så lenge, fordi at miljøet er bra, og vi kan dele erfaringer på godt og vondt. Og, ja. Uten tvil. Og at vi alle er veldig mennesker. Det er, alltid, det er så mye karakterer i Strongman, der du finner jo alt mulig, og det er jo det jeg synes er så artig, at det er så åpne mennesker. Du finner veldig sjelden lukka mennesker som driver med Strongman, egentlig, for de er som regel veldig inkluderende. Ja. Ikke høye på seg selv, det er liksom, det er, jeg synes bare det er så ålreit, og alle liksom er åpne om følelsene sine, det er sånn Norges største gutter, og bare folk står der, uff, jeg er så nervøs, det er på en måte så, det som kanskje vanlige folk ser på som skumle store gutter, det er liksom der jeg føler meg mest hjemme og avslappet i hele verden. Jeg er mye mer avslappet med alle dem enn i alle andre settinger, så jeg synes det er utrolig fine folk, altså. Ja, jeg synes det er veldig godt å reise rundt i Norge og treffe likesinnede menn, da. Det er det. Jo, man føler jo seg litt sånn rar av og til i feil publikum. Så. Man gjør det. Så det er godt å føle seg forstått. Ja. Har du... Det er viktig å ikke legge for mye press på seg selv. Noen mål kan man ha foran alle, andre kan man ha til seg selv. Har du noe du har lyst til å dele i forhold til tiden fremover med mål og forventninger? Jeg har på en måte, jeg har ikke satt meg noen plasseringsmessige mål, men jeg har satt meg som mål å bli, og det er allerede blitt, det blir jevnere i alle øvelser. Nå trener jeg på svakheter veldig mye av tida. Baker det inn i treninga, og jeg tenker jeg har hatt sånne store svakheter som
grepet har ødelagt mye for meg, vendinger har ødelagt mye for meg, kondis har ødelagt mye for meg, og det er sånne ting som jeg jobber med veldig, veldig mye nå. Og jeg tenker, får jeg tett av de hølene og få med meg huet på konkurranse, da tror jeg kan gjøre det veldig, veldig bra. Og, for jeg begynner å bli en veldig jevn atlet, kan du si. Og det er egentlig noe av det viktigste i Strongman. Før så har jeg kanskje hatt noen øvelser som har vært bra for meg, og så har jeg noen som har vært helt forferdelige. Ja. Og nå tror jeg egentlig ikke jeg har noen øvelser som er helt forferdelige for meg lenger. Nei. Og rett og slett flytte dem oppover til et greit nivå, og så har jeg noen veldig bra øvelser. Mm. Og da begynner det plutselig å bli litt kjedelig å konkurrere mot etter hvert. Ja, og det er jo mye samme historie med meg da, bortsett fra jeg har en akilles som henger i hjernen, og det tar veldig lang tid, og det er grepet mitt. Så det å ta tak i sandsekker, eller ja, tau, et eller annet, alt som går veldig på grep. Farmassen, det er litt spesielt grep, så der er det ikke alltid det er en svakhet. For... Nei, du satt godt på NSM i år. Ja. Det er veldig bra. Men framen, den suger mer grep. Så det er sånn, det er fremdeles grep som er min svakhet, men ja. Alt av press og fart og ja, er marken er noenlunde svak enda, men den er på vei opp og altså. Det... Ja, fett det liker jeg ikke. Nei. Så... Jo da, veldig glad for det. Nei, men det er det jeg synes er så spennende også, hvordan på en måte få fikse de svakhetene, for det er jo veldig mye genetisk, hvordan rett og slett... Ja. Men mye av det for eksempel jeg har studert og sånn nå er jo hvordan vi beveger oss hver eneste dag, hvordan for eksempel du ser, sånn som du da har jo største leggene i Norge sannsynligvis, du bruker sannsynligvis leggene dine mye når du går, og så er du en sånn en som meg som har noen tynne, størselige legger som ikke ser som du har trent dem engang, samme som du prøver, og jeg bruker jo aldri leggene mine når jeg er ute og går for eksempel. Nei. Så har du andre bevegelsemønstre, og folk bruker hofta sin mye mer i ting de gjør, og da får du mye større rumpe med en gang. Altså, vi har så mye bevegelsemønster i hverdagen som bestemmer litt hvordan hjernen vil bli sterke. Da. Mm. Og det ser man igjen veldig mye øvelser også. Så det er det å prøve å bli litt kanskje bevisst på det, og så bruke ting litt annerledes når du trener. Det er ikke lett altså, i hele tatt. Men vi hadde veldig mye om biomekanikk og hvordan man skal analysere det. Så jeg prøvde å begynne å bruke det litt mer på meg selv for å bli bedre nå da. Og det høres ikke bra ut. Nei. Men det er ikke så lett å analysere seg selv alltid. Så, men det er litt sånn, altså, for man, det er lett å fokusere mye på styrken når man driver med denne sporten her. Men for å bli god, så må det være jevn i alt. Og det er kanskje den største lærdommen man kan si til noen som begynner med strongman, at du må trene alt, og du må tåle å trene lett på ting, altså at du bare får inn en del mengde, og at du faktisk prøver å gjøre det mer riktig. Ja. Så det er utrolig hvor lett du egentlig kan trene på ting, og så kanskje ha en veldig tung økt iblant, bare for å få opp nervesystemet. Mm. Så man må gjøre ting riktig, og det der er gjort. Ja. Gjort ting litt feil frem til nå, kan du si da. Mm. Så jeg prøver å rette opp i. Synes du var flink, jeg. Takk. du holder jo koken i Instagramen din, men har du planer om å pushe litt mer på YouTube? Ja, jeg hadde jo veldig mye fram mot NSM i år, og så bare fikk jeg den på en måte downeren, og bare tenkte, fy faen, den er ikke vits å følge meg engang, så ræva som jeg er, ikke sant? Så bare, det er sånn du får en sånn downer litt, men jeg tenker nå at på nyåret så skal jeg begynne å fyre litt opp igjen, for da, det er jo egentlig en konkurranse nå i februar, som skal avholdes, men... Jeg vet jo ikke om det skjer, mulig jeg begynner å filme litt opp imot den igjen. For det er jo veldig artig å drive på, men det krever veldig mye tid, og du må være veldig motivert for å sitte alle de timene og redigere og få det bra. Så skal du skal gjøre mye med ting på en måte, det er ikke bare å klippe sammen tre ting og legge på musikk og så ut med det. Det tar tid. Og så er det mye følelser som vi har snakket om tidligere, sant? At du bryr jo deg om, en ting er løftene dine, men også altså alt du har produsert. Sant? Altså, når du er vant til å streve etter bedre prestasjoner i strongman, så tar man det med seg videre i
du skal lage en film da. At du, det er jo ikke bare, du har ikke lyst til å bare levere noe crappy greier. Nei. Sant? Så det å stå og pushe deg tvers igjennom i Strongman, så har du gjerne ikke overskudd til å pushe deg mer i noe annet. Nei, det er en, altså alle har på en måte en, eller, ikke, eller jeg synes det er synd på dem som ikke har en hobby, det er jo ganske mange som ikke har en hobby også, faktisk. Mm. Men når du bruker så mye tid og energi på en hobby, så er det, redigeringen blir på en måte enda en hobby i tillegg til jobb og alt det andre, så mm. det tar jo litt tid da. Så, men jeg har jo ikke barn, så altså, jeg skal jo ikke si noe på tida, for jeg har alt, absolutt tid, men det går, du har på en måte så og så mye mental ja. Motivasjon da, til å ja. Bruke på ting, og for å få det bra, så må du ha mentalt overskudd, og ja. Det gjelder jo omtrent alt vi gjør. Det er sant, og jeg burde jo kanskje trent mer, og laget mindre video, men... Lag flere lyst... videoer da. Men jeg har så lyst til å ha noe å se tilbake til når jeg er gammel, og kroppen ikke vil mer. Uten tvil. Jeg er så glad i sporten at jeg har rett og slett lyst til å bare ha de minnene på film da. Det er... Ja. Hovedgrunnen til at jeg lager video. Det... Ja, det er jeg veldig enig. Jeg synes det er utrolig gøy. Og så er det jo veldig artig å få med sånn som Bjørn André og få Jørgen livredd, for han kjente jo ikke Bjørn André før vi skulle treffe den. Og mm. når Jørgen hadde sagt noe drit på, med Tullo med Bjørn André på forhånd, han satt der faktisk i bilen og var ordentlig redd før vi skulle treffe Bjørn André. ja. Ja, det når VG var det klaustrofobi i egen kropp. Å, herregud. Vegel, det var så morsomt. Jeg så den videoen her forleden. Det er veldig gøy å sitte i baksetet der også. Mm. Du ser at hjertet hans går, liksom. Ja. Nei, det var så bra, for da skulle vi trene litt tidlig. Ja, det er jo Tommy og Vegel på besøk. Mm. Og det er jo to karakterer innen Strongman, uten tvil. Mm. Det er jo kjempemorsomme folk, og så... går Vegil og henter seg kaffe, og henter seg kaffe, og henter seg kaffe, og så blander han seg pre-workout med to, med dobbelt dose med I'm fucked up, og kaster i seg det, bare ser litt på han, tenker jøssenavn da, og så begynner vi å skal dra, så står han og silesvetter midt på gulvet og må sjekke blodsukkeret sitt non-stop. Det var så gøy altså. Ja. Så han ristet jo på alle setene sine, men så dro han jo 315 i mark på rundt 80 kilo kroppsvekt, så altså... Ja, du vet. Ja, det er helt sinnssykt. Ja. Helt sinnssykt. Så han er... Vegil tror jeg er den morsomste karakteren jeg har blitt kjent med i Strongman. Han er bare tvers gjennom god og tvers gjennom morsom, og alltid hyggelig og støttende, så han... Han unner alt godt, altså. Jeg er helt enig. Veldig artig skrue. Absolutt. Jeg har egentlig vært igjennom ganske mye nå. Jeg synes du er veldig flink, Espen. Tusen takk. Ja, jeg har litt lyst til å se på, hvis du tar en liten omvisning. Ja, men før vi gjør det, jeg kan bare spørre deg, har du satt deg noen mål og tanker om sesongen som kommer nå? Det er jo, du nevnte jo korona i sted, sant? Og mm. det er jo det som, ja, nå har jo Egil de arrangert stevner da, i forbindelse med pandemien, så det er jo det stevnet som er først da. Så de er jo flinke på det. Så jeg tror jo faktisk det blir holdt deg, mindre det kommer veldig strenge restriksjoner. Mm. Så jeg trener jo til det. Så jeg, ja... Planer om å faktisk være med på flest mulig cup-stevner, for jeg har jo kvalifisert meg til Norges seksmann, og de gangene jeg ikke har vært kval, så har jeg vært over topp 12. Så jeg har ingenting å bevise i forhold til at jeg skal være med på bare ett stevne eller to. For liksom, nei, som tenker jeg også. Ja, for jeg er liksom sånn, ja, du var bare med på, for, du kvalet bare fordi at du var med på alle stevne, så bare, ja. Det bryr ikke meg om. Det er final for min del. Og egentlig å bare ha det gøy. Og så hvis jeg har kapasitet til å lage YouTube på alle stevnene, så vil jeg det også. Det må jeg berømme deg for. Altså, det å faktisk få filmer fra konkurransene som du har lagd, at du lagde på Bingo Power, at du lagde på NSM. Det er jo sånn man setter det jo på gang på gang på gang på gang. Og det er jo ikke noe Strongman Productions i Norge nå, så det er jo egentlig bare du som faktisk får ut filmene, unntatt
Den på bingoen, de gjorde det også veldig bra med at de lagde film fra konkurransen og slapp ut. Og det skulle jeg så ønske at folk som arrangerte, at de faktisk så verdien i å gjøre det, da, for de promoterer jo seg selv også veldig med å filme sin egen konk og legge ut. Selv om det er mye jobb, så er det ufattelig gøy for oss som har konkurrert og folk som kjenner oss eller liker sporten å se på. Så det er sånn jeg virkelig håper du fortsetter med hvis du har kapasitet og kan. Jeg kommer alltid til å gjøre det så lenge jeg har kapasitet, for jeg har jo et par nøkkelpersoner, spesielt på stevner. Det er jo min bror, for han må da filme stevner, og så redigerer jeg det etterpå. Da. Så jeg kan jo høre med andre hvis han ikke har tid. Da. Men ja, det er også en ting å ha noen til å filme det, men det er... Man skal styre kameraet litt også, og ideene, altså litt sånn backstage. Det må være interessant. Ja, jeg kan ikke bare ha en apekatt som står helt i ro med et kamera. Nei, det er ikke så interessant det. Nei, så det har kostet mye energi, og hadde ikke vært for at Norges tekstmann var en to-dagers kunk, så tror ikke jeg gjort det så bra samtidig som lagde film. Nei, for det krever. Ja. Jeg sier ikke nødvendigvis at filmingen ødelagte for meg på bingoen. Det tror jeg ikke, men jeg sier i hvert fall at det er en sånn tynn tråd. Det kan ødelegge. Så når det har man så mye mentalt energi du kan bruke på andre ting og fremdeles gjøre det bra i sporten. Det er ikke så lett det der, altså. Nei. Det ser veldig lett ut fra utsida, men... Ja. Vi er nødt til å holde så laserfokus på det vi skal drive med, og alt sånn, batteriet funker ikke, og så begynner du å stresse over det, og det er mye sånn altså, som kan spille inn. Ja, og så er man ekstremt nervøs, sant? Og det å smile til et kamera er ikke alltid like lett. Nei, jeg har klart det lenge, da. Du var litt nervøs i sted. Var det i dag vi skulle snakke? Ja, var det i dag? Nei, må du sjekke det. Ja, jeg vil ikke bruke episoden til å snakke for mye om meg, men ja, det går litt på kapasitet. Jeg kommer til å stille på mest mulig så lenge helsen er god. Plasseringsmessig så håper jeg alltid på bedre, men jeg forventer, altså, nivået er høyt, og det er tilfeldigheter, og det viktigste er at jeg blir sterkere og har det kjekt underveis. Men veldig god øvelse for deg på MSM i år. Final, ja. Ja, truck pull og last man standing Apollons. Det er fy. Det lønner seg å kjenne folk. Jeg bare kjenner det. Var det ikke også noe om bilmarkløft? Nei, jeg tror det blir vanlig... Vanlig markløft blir det kanskje. Ja. Men hadde det vært bilmark, så hadde jeg fått litt dårlig samvittighet. Da hadde det vært vanskelig å slå. Nei, det er vel... Du snakket om hoftemuskulatur, sant? At hvis man bruker hoften mye, så blir man god i noe. Ja, det er veldig sant. Du har kost deg. Ja. Nei, da skal jeg vise deg litt hvordan jeg restituerer. Og, ja, det må vi se på. Prøve å filme best mulig her. Er det jul hos deg? Ja, det er hjemme hos meg, vet du. Så ute her har vi tubben da, som sitter mye i, og der så drar jeg ut en vindskjerm som regel, og så ser jeg på film om kvelden. Ja, og da ser du på disse actionheltene dine. Dem er det mange av. Der ser jeg alltid på noen god film, og her så ser du Espen Standard, her har vi kulle. Mitt, som jeg har glemt å tappe vann av, som har blitt verdens største isbil. Så, det er litt sånn typisk Espen, egentlig. Men, jeg håper det er helt når jeg skal bruke den til våren. Ja. Og så tenkte jeg, kan vise deg... Badstu? Vise meg ned i... Jeg har jo et hjemmegym, som er veldig fint å ha. Spesielt når det var stengt ned i fjor og sånn, så... Er det magen din, liksom? Ja. Ser du magen min? Nei, det var bare... Ja. Å, det har snudd seg, beklager.
Så her er det i hvert fall... Jeg fikser det etterpå. Ja. Her er det i hvert fall hjemmegymmen, vet du. Ja. Så det er godt å ha. Så har man muligheter der, og knebærer, kær. Mm. En press, maskin og markløpsplatting til. Og. Ja. Så har man også, hvis man vil ha litt restitusjon, ekstra med kalders. Det er en Norges mest misbrukte toalett, beklager. Så har man også bastu her. Ja. Så man får restituert skikkelig da. Ja. Så det er jo helt gull når man er utmattet og ødelagt. Det er hjemmegymmet. Hva for noe? Hjemmegymmet ditt. Ja. Er det kun du som det er? Det er Hilde bruker det ganske mye. Mm. Så det er kun Vito da. Ja. Der har man arcade-maskiner man kan ta litt spill på i pausen. Mm. Og så har jeg ut i Strongman-bula, kan man si. Mm-hmm. Det er jo der man egentlig forbereder seg til, til konkurransen. Så man får fortsatt veldig spesifikt. Der har man power station, godt nedsladd, og her står det klart. Ja. Så der, hvor mange grader er det inne i garasjen din nå? Nå er det minus 15. Ja da, jeg har vært borte i flere problemer før. Det er bra. Yes. Nei, men altså, du har hjemmegym, apparater og frivekt. Du har et strongman-lokale, som kan minne om en garasje da. Yes. Ja. Og så har du, ja, boblebad og badstu og, ja, litt diverse. Ja, så det er, huset på en måte er veldig lagt opp til livsstilen, kan du si da. Hadde jeg vært interessert med noe annet, hadde det helt sikkert vært... Det har vært noe helt annet i kjelleren, for å si det sånn. Ja, ja. Så garasjen hadde jo vært en garasje. Ja. Så det blir jo veldig til at du former huset ditt gjerne etter deg, etter hobbyen din, da, sånn som jeg har fått gjort. Og det hjelper meg utrolig mye i treninga og hverdagen generelt, da, for jeg koser meg også med det. Ja. Så, og jeg er veldig, veldig heldig som har plass og mulighet til å gjøre det, for... Man kan jo ha veldig lyst, men det er jo ikke alle som har muligheten. Men som noen husker, jeg er 36 år da, så jeg har jo... Det har ikke kommet over natta alt det her på en måte. Det har det ikke. Det tar tid. Det gjør det. Og ja, sånn, de som er venn med deg, så har de på Snap og sånn. Vi har jo sett ja, alt utstyret ditt, og når du koser deg i boblebad og ser på Arnold Schwarzenegger. Og, ja da, det er herlig det. Det ser veldig fint ut. Ja, det er litt lettere å lide når du vet du kan ha det godt etterpå. Ja. Ja, det er, men det er faktisk en veldig, veldig, veldig viktig psykisk aspekt av sporten også, at du må belønne deg på en eller annen måte når du har hatt det vondt. Det er i hvert fall ikke hver gang kanskje, men at du kan ikke bare ha vondt og bare kjøre på og så være en maskin og rett på noe annet. Du må på en måte... Gi noe tilbake til både kropp og hud, da. Ja. Og derfor fungerer jeg såpass bra med å kunne trene så mye og så hardt som jeg gjør, fordi du på en måte gir deg den belønningen, da. Og jeg tror hvis den fort blir borte med at du skal drive med 100 andre ting, da, som også da krever mentalt overskudd, fysisk overskudd, så hadde treningen min krasjet med en gang. Ja. Sånn er det bare. Og det tror jeg er veldig viktig at kanskje spesielt yngre folk får med seg, da. Ja. For det er... Man tror at man kan orke alt, dra rundt på alt og være med på alt, men det går faktisk ikke hvis du har lyst til å være på et visst nivå. Ja. Dessverre. Ja, det er helt sant. Og nå har jo du da kommet med veldig mange tips til lytterne. Vi har fått blitt bedre kjent med deg, og ja, det blir veldig spennende å se hvordan du gjør det fremover. Og, takk i like måte.
Du må bare ikke være sjenert og legge ut mest mulig når du har lyst til det. Det gjør jeg alltid. Jeg klarer ikke å ikke gjøre det. Ja, men det er bra. Jeg sier meg fornøyd, jeg, og så kan vi heller ta praten flere ganger. Det var veldig hyggelig, Espen. Ja, det kan vi absolutt gjøre. Takk for at jeg fikk være med. Ingen problem. Du er en bra mann for sporten. Ja, men det er du uten tvil. Det prøver jeg å nevne mange ganger, og det er veldig mange som sier, og det er veldig, veldig fint å kunne være sånn som oss, at vi har på en måte gått gradene, og så kan vi gi litt tilbake til sporten, og faktisk er såpass sterke at de som kommer opp langt under, da, de synes at vi er kjempesterke, selv om vi kanskje ikke alltid synes det selv, og det er jo veldig artig da å kunne tilby mye stoff til dem, for det har alltid vært en mangel her i Norge. Det er sant. Og der er du veldig god, så du får nok et par messenger av meg fremover. Det er alltid noen tips du har, så. Ja, på en like måte. Yes. Nei, men takk for i dag. Vi snakkes på. Takk for i dag. Det gjør vi. For en god jul. God jul videre, ja. Ha det. Ha det.